Nå jeg klar for digitalt landsmøte. Har jeg PC-en her, og så bare går jeg inn her og... Dæven, der gikk den tom for strøm. Åh. Tips. Husk å ha strømkontakt til PC-en. Nå det 5 minutter til landsmøtet begynner, og så har jeg trykket på... Oppdater programvaren. 0% er fullført. Tips. Ikke skru på oppdatering rett før landsmøtet begynner. Sånn, nå har jeg fått strøm på maskina. Det tipptopp. Nå kommer jeg bare ikke inn på internett. De driver og graver ute i gata her. Det er jo typisk det akkurat nå, når jeg skal være med på digitalt landsmøte. Så tips, sjekk at du har internettdekning. Eventuelt så kan du bruke 4G hvis du har det. Ellers så må du bare sette deg et annet sted hvor det er internettdekning. Sånn, da jeg klar med strøm og internettdekning og ferdig med å oppdatere programvare. Hæ? Ja, men jeg sitter... Hva sa du? Ja, men jeg... Det er landsmøte nå. Nei. Det kan ikke. Tips. Sørg for å sitte et sted hvor du kan sitte uforstyrret under hele landsmøtet. Da det digitalt landsmøte. Fett, ass. Røde Kors Ungdom representing. Bare går inn på nettbrettet her og blir med. Så bare går jeg inn på invitasjon her da, til Røde Kors landsmøte, ikke sant? På nettbrettet mitt, så bare trykker jeg der delta. Nå jeg inne i Zoom-rommet her på nettbrettet. Og så kan jeg skru på video her oppe. Trykker på den. Der kom videoen, vet du. Fett, ass. Så bare skru på mikrofon der. Da mikrofon på. Da hører alle meg ut. Så av med mikrofon hele tiden. Det viktig. Så ikke alle hører meg. Holde mikrofonen avslått. Det tips. Da jeg klar. Jeg her hjemme med strøm i PC-en og lyset på, så det bra. Og internettdekning har jeg. Nei, det kjempebra. Så har jeg jo pyntet meg litt da. Hadde jo gledet meg til å ha på meg finstasen. Hadde stryk i bunaden, men da... Sitter jeg her da og skal være med digitalt på landsmøtet. Så bunaden får jeg ta frem en annen gang. Nå har jeg fått e-post her med lenke til møte. Skal vi se her. Trykker da på den lenka der. Skal vi se hva som skjer da. Da åpner det seg noen greier her. Ja. Connecting står det ja. Please wait. The meeting host will let you in soon. Det betyr sikkert at jeg bare skal vente litt. Og så blir jeg sleppt inn. Der ja, da ble jeg sluppet inn. Da har de sikkert sjekket at jeg er den jeg utgir meg for inne på Norges. Det bra. Da var jeg inne. Sånn, ja, skal vi se. Nå står det, nå har det kommet opp noen boks her. Join with computer audio. Ja, den sa de at, for jeg var på sånn kurs, og da sa de at jeg måtte trykke på godkjenn på alle sånne bokser, sånn at jeg fikk være med lyd og bilde. Skal vi prøve å skru på video her da? Det jeg lærte på kurset. Og der ja, så bra. Skal vi se, det var litt... Ja, ikke verst. Ikke verst. Og der mikrofonen. Hvis jeg skal si noe, så må jeg skru på den. For nå det sånn rød strek over det da. Da hører jeg meg ikke. Så den god. Så har jeg deltakeroversikt og chat. Og, ja, kjempebra. Sånn ja, da skal vi over til avstemning og votere. Og da skal jeg ta frem telefon. For da skal vi bruke... et voteringssystem på telefon. Og da får jeg en SMS her nå, ja. Der fikk jeg SMS. Da går jeg inn på den, og så blir jeg med å stemme via telefon. Bra. Sånn. Da har jeg pyntet meg. Klar for digitalt landsmøte. Og nå gleder jeg meg. Da går jeg inn, og så skruer jeg på kamera. Skal vi se. Åh, så flott!
Åh, nå gleder jeg meg. Og der mikrofonknappen. Den må jeg ikke røre. Den må jeg ikke røre nå. Og så har jeg telefonen min her, så jeg kan være med å stemme når det avstemning. Da får jeg det på sms. Så da jeg klar med Zoom der på Mac-en min og avstemning her på skjermen min. Dette blir bra. Gled meg!